Først og fremst skal det bli deilig å spille kamp etter å ikke få muligheten til å spille kamp forrige helg, så da har vi hatt en litt lengre periode enn vi normalt sett har hatt inn mot kamp, så det godt å kjenne på det igjen. Det skulle jo være en bortekamp mot Tromsø forrige helg, så ble det ikke det. Dere måtte tilpasse litt. Hvordan gjorde dere det? Nej, alltså vi fick ju inte gjort något med det som blev beslutat så vi höll fokus på hur vi skulle angripa den kampen helt till vi fick besked ganska sent på fredag att det inte kom att bli någon kamp så då måste vi börja snu fokuset mot HamKam och göra de förberedelserna då så har vi haft en lite längre period som jag ser än vi vanligtvis har haft och jag syns vi har fått utnyttja den bra så gäller det att leverera när det gäller som mest här ute. Nå møter vi en motstander som kun har tre seire, kun har tre tap og har 8 uavgjort. Hvordan blir det å få HamKam hit, tror du? Du, HamKam er et lag som har imponert meg voldsomt. Grunnen til det er at de er nyopprykka. De mistet Kjetil, som hadde vært i Rosenborg, og spillere som gikk, så de måtte starte ganske på nytt det også. Og har levert mye bra, synes jeg. Det er et godt organisert lag. Som kommer nok til å minne litt om den kampen mot Odd, hvor de blir veldig lave, samtidig som de har en voldsom kontringskraft i laget. Det går veldig fort med dem, så der er de skumle. Og både 8 uavgjort forteller jo mye at de spiller javne kamper, så det kommer til å bli tett og javnt på Marienlyst. Forhåpentligvis er det vi som styrer spillet, og klarer å bryte dem ned, men et vanskelig lag å spille mot. Et godt lag som mange har slitt med i år, men Marienlyst, der er vi gode. Vi har fått noen gode resultater der siste hjemmekampene, og det skal bli tøft for HamKam å komme hit. Ja, vi ønsker at det skal være tøft for alle som kommer hit, og vi har selvtillit her hjemme, og vi vet at kommer vi opp på vårt beste nivå, så skal de fleste lagene få lov å slite, Så kom ut fra minutt 1 og ta tak i kampen og være tålmodig, det tror jeg kommer til å være viktig, men samtidig offensiv i hodet og bryte dem ned og stå det løpet i 90 minutter og ha en kontringsberedskap, det vil si hvordan vi er posisjonert bak ballen, sånn at ikke de får satt i gang alt for mange av disse kontringene sine, for der er de gode. Og til supporterne, nå er jo juli og fellesferie og alt som er litt vanskeligere å få folk på kamp, men til de som sitter hjemme og er i området og vurderer å komme på kamp, hva har du å si til dem? Ja, det sier jeg som jeg alltid har sagt, at det er disse kampene her som publikum kan være med å bikke til vår fordel, og det å få den atmosfæren oppe på Marienlyst her, sånn, det å kjenne på det fyller jo oss med ekstra energi, og det å mane oss fram til seier som man er kjent for i Drammen, og spesielt Godsunionen og de andre som kommer på kampene, det er jo med på å kanskje være den avgjørende faktoren i forhold til hvor mange eventuelle poeng det skulle bli. Kjøp billett, kom på Marienlyst, og lykke til, Håkon. Takk skal du ha, Sigmund.